Hur stor insats har Edward Snowden gjort för yttrandefriheten? Jag menar han har gjort en enorm insats för det. Och det är väldigt intressant att se hvordan den debatten som har gått i Norge nå om hvorvidt Snowden skulle få Nobels fredspris, som det var sterke krefter som mente han burde få. Og i den debatten så har for eksempel da Norges mest innflytelsesrike avis, Aftenposten, på lederplass gått inn for at han burde få fredsprisen. Du nämnde igår att 57% av norrmännen anser att man inte borde få publicera böcker med extrema åsikter. Hur tolkar du en sån siffra? Jag tolkar det som en hållning som ofta är präget av att man nog är för yttrandefrihet, men man gärna vill förby det man inte liker. Och att det är ett uttryck för en form för tvetydighet i förhållande till yttrandefriheten. Man anerkjenner den, men man er samtidig skeptisk til en del av de utslag den gir. Det som også er interessant er jo det at man føler seg ofte utsatt hvis man ytrer seg. Og det er visse grupper som særlig føler at når de ytrer seg, særlig da i de mediene som da er interaktive, sosiale som det kalles, så er det slik at man lett gjør seg til offer for hets. Det gjelder spesielle grupper, det gjelder innvandrergrupper, minoriteter, kvinner i større grad enn menn, og det gjelder ofte de som har særstandpunkter i en del saker. Og det har jo da som konsekvens igjen at det er en god del som føler at de i stedet for å ytre seg om viktige ting, lar være fordi det har så mange omkostninger å gjøre det. Hva har det her for konsekvenser for samhället? Konsekvensene er for det første at sannsynligvis er det slik at mange som egentlig ville ha viktige standpunkter og synspunkter å komme med, lar være å komme med dem fordi at de føler at omkostningene er for store. Den andre delen av dette som også er veldig viktig, det er at en del som har viktige saker som kunne tjene som kilder for journalistikken, lar være å tre fram som kilder for at de vet de vil føre til ubehageligheter. Og det som også har kommet fram i den undersøkelsen, som er den siste rapporten fra Fritt Ord, viser at såkalte whistleblowers, altså de som ytrer seg om forhold på sin egen arbeidsplass som er kritikkverdige, ofte nøler med å gjøre det fordi omkostningene og ubehagelighetene dette fører med seg er så store. Så det som vi står overfor er paradoksalt nok da at mulighetene for å ytre seg er større enn noensinne, men skrankene for å gjøre det er blitt større på grunn av den teknologiske og sosiale utviklingen som kommer med de nye mediene.